Ikke kaffe latt. Jeg skal ha en vinebransje. Uansett, den var ikke så god. Fyll ut. Så tar jeg den. Hæ? Jeg har ikke tatt det. Der. Den er litt bedre nederst, for der er det mer sukker. Øverst, så er det ikke så god. Og så bytter vi på litt. Her kan du velge styrke. Ta med Max. Hæ? Alle på fullt. Ok. Ja! Nei, det fikk du ikke. Men! Max sukker og Max fløte. Max styrke. Max styrke. Hæ? Men han gikk ned et hakk. Remove cup. Fyller man sånn at vi slurper på begge to. Nei. Det er ekte par, altså. Helt sykt. Lenge. To minutter. Jeg skal opp det på lang tid, altså. To minutter, så spiller alle hele filmen på to. Jeg var på Marius mens han drakk, mens Marius bare kikket bort og ga litt faen. Kikket ned, da. Hæ? Du kikket ned, da? Ja. Kikket ned... Dypt, ja, da. Faen. Hadde vi hatt noen kanskje dype samtaler, dere? Hæ? Hadde vi hatt noen dype samtaler? Det går mest til film. Overfladisk. Pisspek. Men... Har du sett den skuespilleren her før? Jeg har sett den. Det er sånn, vi snakker. Sjekk denne linken på YouTube, da. Ja. Det er en lille kiosk. Det er sånn humor. Du ser. Dette er en lille kiosk. Dette er en kaffekiosk. En godterikiosk. En lille kiosk. Takk. Se hva de sender. Gir til barna. Bom, bom. Det lever jo på sukker. Pek på noe her som ikke er innholdet sukker. Skal jeg si kiosk så mange ganger fort jeg kan? Ja. Kiosk, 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 kiosk! Jeg skal si gaffel og kniv, raskest. Gaffelkastning, gaffelkastning. Som... Nå klipper vi, ikke sant? Nå skal jeg si det som radioresepsjon. Nå har jeg vært på toalett, og det er helt naturlig.